Bonanza-programmet Musikkåret 1983. Hittene fra 1983 feirer 35-årsjubileum i år, men du verden, de holder seg godt. Får sin siste store hit før Sting bestemmer seg for å gå solo. Tittellåta til filmen Flashdance gjør det bra på hitlistene. Hele Norges Bonnie Tyler kliner til med nok en monsterhit. Hele Norges Ivar Dyrhaug kliner til med et intervju til sengs. I'm not tired, are you? Ja, Bonnie Tyler, vi husker den selvfølgelig. Join in if you want to. It's a heartache. Nothing but a heartache. You didn't tell me about that. Nei. Og det er altså 35 år siden U2 hadde sin første låt på hitlistene i Norge. For store hitter dette var. Og også norske artister klarer å lage musikk vi husker den dag i dag. Rockers med en 23 år gammel Mikael Krohn i spissen slipper sitt debutalbum og konstaterer at norsk rock lever i beste velgående. Og det virker nesten som dere forrakte litt av deres egen generasjon, disco og pene piker og alt det der. Tja vel, det er sånn dobbelt greie da, på den ene måten så digger man det litt. Nei, det pleier ikke å gjøre det, jeg kan si. Ja, vi forrakter det. Som ikke har planer om å dø, er Melodi Grand Prix. Vi skal synge litt. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Skalaen er en sang. Alene som en. Jahn Teigen sjarmerer det norske folk med sin Do, re, mi, og kan skimte med en 9. plass. Noe som faktisk er hans beste plassering i den internasjonale finalen noensinne.